Da vil jeg ønske velkommen til arrangementet i hjerneteltet Medikament til behandling, hjelp eller straff. Mitt navn er Nina Holmen og jobber som fagsjef i ADHD Norge. Denne panelsamtalen er et samarbeid mellom ADHD Norge, Norsk psykiatrisk forening, Foreningen for human narkotikapolitikk og Norsk sykepleierforbund. ADHD er i dag den vanligste henvisningsgrunnen til spesialisthelsetjenesten, og forskning viser at personer med ADHD er mer sårbare for å utvikle avhengighetsproblemer. Mange som oppsøker helsetjenesten for hjelp til utredning og behandling av ADHD, er redde for å være ærlige om sine livsbelastninger og om bruk av rusmidler. ADHD Norge får mange henvendelser om akkurat dette. Espen Gade Rolland, leder i SPOR, Norsk sykepleierforbunds faggruppe innen psykisk helse og rus, vil lede denne samtalen. I panelet har vi Lars Lien, leder i Norsk psykiatrisk forening. Arild Knudsen, leder i Foreningen for human narkotikapolitikk. Og Håkon Skar, president i Norsk psykologforening. Velkommen opp på scenen. Tusen takk for innledningen, Nina. Og spesielt også tusen takk for samarbeidet om arrangementet. Vi hadde et arrangement også i fjor omkring ADHD-problematikk, og hvordan vi kan sammen forbedre tjenestene innenfor det, og også glad for at vi får det til i år. Med utgangspunkt i innledningen og dagens tematikk, så ønsker vi å gå rett på. Og da vil jeg egentlig spørre deg, Arild, knyttet til dette med rusproblematikk og ADHD-utredning. Det er også din erfaring, sånn som vi hørte fra ADHD Norge, at mennesker med rusproblematikk kvier seg for å søke behandling, nettopp når de også har et rusproblem. Jeg må få lov til å si sånn innledningsvis at vi har byttet navn fra narkotika til rus, og heter Foreningen for human ruspolitikk. Og vi er litt kjent fra før for at vi kjemper for å gå fra straff til hjelp, og dette er et av de områdene vi kan fjerne straffen og begynne å hjelpe folk, fordi på alle nivåer i helsevesenet så blir folk diskriminert, utsatt for menneskerettighetsbrudd, nekta behandling, fordi de bruker andre rusmidler enn alkohol, ulovlige rusmidler, og derfor så settes det opp veldig mange terskler mot å hjelpe folk som bruker ulovlige rusmidler, som helt ikke evidensbar praksis om å nekte folk utredning for depresjon, for angst, for psykose, for traumer og for, ikke minst, for ADHD. De må ha dokumentert rusfrihet i 3 måneder for å komme i posisjon til å bli utredet for ADHD. Så kan du tenke deg selv, og det er ikke dokumentert. Fordi da må du gå på urinprøver. Det er uforholdsmessig krenkende behandling av mennesker som gjør at hvis du er avhengig, hvis du virkelig eller annen grunn trenger det, for eksempel hvis du har en psykisk lidelse, ja, da går du på rusmidler som ikke slår ut eller går veldig fort ut, og det øker risikoen for avhengighet, for skade og så videre. Så det er jo ikke rusfrihet, men du blir krenka til å gå på urinprøver for at de ikke skal finne disse knerkstoffene i blodet, sånn at etter 3 måneder så skal vi ta en vurdering om du skal være til utredning. Så helsevesenet, ikke sant, og rusbehandlingsapparatet for opiatbrukere, så kan du få metadon, du kan få det du er avhengig av for å profitere for behandling, men de som går på sentralstimulerende amfetaminstoffer og sånn, de møter det samme rusapparatet som de andre møtte på 80-tallet. Det er utrolig uheldig. Hvis vi får til en endring på dette her, så kan vi tette det største gapet mellom rus og psykisk helse. Den virkelige ropgreia, det er at folk trenger å få utredning, å få behandling, å få det de trenger. Tenk, hva gjør du hvis du har en ubehandlet ADHD? Ja, da går du ut og får tak i noe som gjør, da fikk jeg det bra, nå falt alt på plass. Det er jo amfetamin! Og så får du ikke lov til å få behandling fordi du går på amfetamin, og gateamfetamin er veldig vanedannende. Du kan dø av det, du kan havne i utrolig lyksalige situasjoner, men når du får det som lovlig medisin, ja, da fungerer du så bra at du fungerer litt bedre enn alle andre. Takk, Arild.
Du tok opp dette med samtidige lidelser, og det er jo en tematikk som jeg vet at Lars Lien er veldig opptatt av. Og så er det noen utfordringer da, knyttet til forskjell på ulik samtidighet, for å si sånn. Hvilke lidelser man har i kombinasjon gir ulikt utfall på behandling. Lars, hva tenker du om det og den tematikken som vi har trukket opp her i dag? Nei, altså jeg synes jo det er, altså jeg er veldig enig med Aril da, altså at det er et eller annet sånn krenkende med akkurat amfetamin, eller sentralstimulerende midler da, i behandling for ADHD. Det er en sånn, det lages en eller annen sånn spesialordning for akkurat det, som jeg tenker egentlig ikke er veldig faglig fundert. Og jeg tenker at all annen behandling som vi anbefaler, for eksempel hvis det er en samtidig depresjon, eller en samtidig, altså alkoholmisbruk og depresjon, så anbefaler vi jo samtidig behandling. Altså god behandling for rus og samtidig behandling for depresjon. Og så er det et eller annet med at man ikke kan gjøre det hvis det er en ADHD som er sammen med et rusproblem. Slik at det er et eller annet som ikke jeg klarer å forstå sånn rent faglig, at vi har den distinksjonen. Så dette må jo være andre ting som bidrar til det. For det er jo den integrerte behandlingen vi er opptatt av. Og sånn, ut fra en sånn klinisk forhold også, så jeg har jo jobbet noe innenfor russektoren, og det er jo helt klart at mange av de pasientene har, synes jeg kunne bidra med noe der, har jeg også kunnet bidra gjennom at de kunne få ADHD-medisin før det har gått 3 måneders rusfrihet. Slik at du rett og slett kunne med det bidra til at de kunne bli rusfri. Ja, du trekker opp dette med integrert behandling, Lars. Mm. Håkon Skard, president i Psykologforeninga. Integrert behandling, altså ADHD og annen lidelse. Hva er dine tanker, Psykologforeningens tanker på det? Ja, nei, altså, det er jo forstemmende å høre på Aril, fordi at jeg må jo samtykke at veldig mye av det du sier er sant. Og vi strever fortsatt med å kunne gi nettopp god og integrert og helhetlig behandling til de som har samtidige psykiske helseutfordringer og samtidige rusutfordringer. Og det tror jeg bare vi må erkjenne og si høyt. Og så er det på en måte spesifikke problemstillinger som løftes knyttet til ADHD, men jeg tror det er nyttig å på en måte ha det generelle perspektivet med seg, nettopp at det gjelder i veldig stor grad all rusproblematikk. At man ser nettopp at Norsk institutt for menneskerettigheter har påpekt at det er systematisk diskriminering av pasienter med ruslidelser og rusproblemer i helsevesenet. Man møter fortsatt stigma. Man på en måte møter lemfeldig praksis knyttet til nettopp utredning og behandling, både i somatikken, altså fysisk helse, og innen psykisk helse. Og så tror jeg nettopp at det er noe med sånn systemfaktorer som blir veldig sånn kjedelig og tørt, at man på en måte har psykisk helsevern, og så har du tverrfaglig spesialisert rusbehandling, og så er det på en måte ulikt lovverk, ulike kulturer og så videre. Men sånn burde det jo ikke være. Og på en måte i den grad det er gjort noe forskning på dette, så har man jo sett på særlig en studie som viste at innenfor BUP, altså barne- og ungdomspsykiatrien, så er det ikke sånn at det er holdningene dine til medisinering og diagnostisering av ADHD er avhengig av profesjonsbakgrunnen din eller av veiledere eller tilsvarende. Det er lokale kulturer. Det er lokale praksiskulturer. Mm. Og det at det da er en variasjon avhengig av hvem du møter, hvor du kommer for å få behandling, det tenker jeg ikke er noe vi skal akseptere da. Så jeg tror på en måte det må ligge som en sånn generell overskrift. Og så på en måte har jeg deltatt i ganske mange debatter om psykisk helse nå, og liksom samhandling og helhetlig behandling og samtidighet i tiltak er jo en gjenganger i våre tjenester. Men så tenker jeg at vi da får den ekstra dimensjonen når det kommer til rusproblemer, med at man stiller krav som ikke nødvendigvis er faglig fundert, og at man møter på stigma, som bare forsterker de problemene som er i tjenestene fra før. Så det tenker jeg er liksom inngangen da, før man går ned i det spesifikke knyttet til ADHD. Mm. Takk. Nå har vi jo spesifisert det her i knyttet til rus og ADHD, og noe av det som ligger i veiledningen er jo nettopp 3 måneders rusfrihet som vi trukket opp her innledningsvis. Litt av det som er mitt spørsmål, da, kanskje først og fremst til Lars, er da, finnes det liksom noe kunnskap som sier at 3 måneder er
Er det som er liksom standarden i forhold til kunnskapen, eller burde man utfordre den på en annen måte? Hva tenker du om det? Men altså, jeg har ikke klart å finne at liksom, akkurat 3 måneder er liksom, en sånn optimal tidspunkt å vente til man kan starte opp med ADHD-behandling hvis man har et rusproblem. Så jeg synes det er vanskelig å finne i retningslinjen da, den gode forklaringen på hvorfor det må være en sånn regel. Og jeg kunne tenkt meg at jeg tror dette handler mest om da en sånn form for strukturell diskriminering knyttet til at det spesielt den gruppen her og spesielt sentralstimulerende midler skal vi på sett og vis ha en annen holdning til. Og det synes jeg liksom er liksom gjennomgående også sånn når vi diskuterer ADHD hos barn også. Altså, nå har vi for mange som har fått diagnosen, nå har vi for mange som står på medisiner. Ja, men hvis behovet er der, er det da for mange? Eller er det for mange fordi vi synes tallene blir for store, ikke sant? Altså, det er et eller annet med... Jeg synes liksom noe av den debatten vi hadde rundt LAR også, altså sånn når det ble etablert, er liksom litt den samme debatten vi er inne i nå. Det var også sånn at det skulle ikke være noe sidemisbruk. Da ble du skippet ut. Og så kom man til en erkjennelse at ja, men det gikk jo bra selv om det var sidemisbruk, for det er såpass mange andre gode ting knyttet til LAR, som man profiterte på, hvor man så at de hadde lavere dødelighet, mindre sykelighet, og så videre, slik at det er masse positive effekter det lar, selv om du har et sidemisbruk. Og den erkjennelsen tror jeg også kanskje kommer etter hvert også innenfor ADHD og medikamentell behandling for det. Ja, Arild? Ja, jeg er enig med Lars det jeg sier, men ja, sidemisbruk, det har vi aldri drevet med. Ikke LAR, ikke utenfor, vi misbruker ikke rusmidler. Jeg har gjort det en gang, for da kom politiet på døra, måtte jeg dra den i do. Ellers har jeg bare brukt det, fått god nytte av det. Det var digg, det var det jeg trengte der og da. Og her står jeg og har det så fint som jeg har det på grunn av det i dag. Men premisset for spørsmålet om det finnes noen dokumentasjon på om du skal være 3 måneder rusfri. Premisset er jo veldig uheldig. Hva er rusfri da? Er det noe å anbefale? Betyr det at da er du syk og ellers fungerer du? Det er jo ikke sånn det fungerer. Det er jo at du har en stabilitet i livet. At du er sånn cirka der du er, sånn at man kan gjøre vurderinger for hvilken type behandling du har, hvilke lidelser du har. Så rusfrihet, altså se på folk som lever et kjempekaotisk liv, så får de amfetamin som en medisin og får en veldig god verdighet i livet. Det er det som er målestokken, ikke hvorvidt man bruker ditt eller bruker datt, men hvor godt man har det i livet. Så cannabis kan man bruke, man kan gå rundt og se ganske rølpa ut, men man kan jo også bare bruke dette, så er det ingen som legger merke til det på det, så det er en veldig feil holdning om hvilket rusmiddel man har, men man må ta det ut fra verdighet i livet, funksjonsnivå i livet, men så er det jo vanskelig. Det er det jo, fordi at det er vanskelig. Du er i en annen sinnstilstand når du bruker i hvert fall bra med noen psykoaktive substanser, så du må hjelpe dem og stabilisere dem og komme i en posisjon hvor du får den beste effekten av utredning, og du vet hvilken behandling som skal igangsettes, selvfølgelig, men det har ikke med hva prosenten av et eller annet slår ut på en blodprøve i hvert fall. Håkon? Ja, nei, jeg tenker at du er inne på noen vesentlige poenger, Arild, som går litt sånn nettopp utover denne 3 måneders grensen, som er veldig, veldig tilfeldig. Fordi det, ikke sant, det du snakker om er å finne stabilitet i livet, du snakker om å kunne ha et fokus på ressurser og det å finne mestring, og det tenker jeg handler om hva er det som er målsetning i effektiv behandling, både innenfor psykisk helse og rusbehandling. Og så er det noen sånn, ikke sant, det er noen tilliggende debatter her som det er veldig lett å merke at vi kan dette ned i. For det ene er litt den der avkriminaliseringsdebatten og hvordan møter vi rusproblemer generelt, som jeg tenker at vi kan holde på med til i morgen, men som kanskje ikke svarer så mye på selve den spesifikke debatten som vi holder på med nå. Og så er det nettopp dette med den generelle ADHD-debatten. Forekomst, hvordan møter man det? På en måte er økningen i både forekomst og medisinbruk et problem, hvordan skal man forstå det, og så videre. Men hvis vi på en måte ser litt inn på nettopp dette med hvordan forholde seg til samtidige rusproblemer, rusbruk, kjært barn og mange navn, og psykisk uhelse i form av ADHD, så er det jo nettopp det å klare å møte en pasient på en god måte, eller et menneske på en god måte, hvor medikamentell behandling kan være en del av det. Og det er det jeg blir litt opptatt av, at jeg tror at
vi kan diskutere denne 3-månedersgrensen. Er den for streng? Ja, det kan godt hende at det er mange gode argumenter for at den er for streng. Men er det 3-månedersgrensen som er det saliggjørende? Jeg tror jo ikke det. Jeg tror det er møte som mennesket har med behandlingsvesenet generelt, som er det viktige. Altså, opplever du å få effektiv hjelp? Opplever du å få den utredningen? Og da er vi litt inne på å skille hva som er faglige argumenter fra hva som er bare tilfeldige argumenter eller stigma eller tilsvarende. Fordi sånn at du snakker om å få en god utredning, og det kan jo jeg si at sånn, hvis jeg som fagperson skal kunne gi en god utredning, så må jeg ha i bakhodet, hva er et psykoaktivt stoff knyttet til hva man fremviser eller av symptomer eller adferd eller opplever sånne problemer? Hva er det som eventuelt er en lidelse, en psykisk lidelse? Hva er det som skyldes situasjonen du er i? At du er bostedsløs eller med svak økonomi eller med vanskelige familieforhold? Alt dette her er en del av en god utredning. Så det er litt sånn der klinten fra vetenarbeid her da, som er utfordrende. Yes, Lars. Ja, men altså, det er et eller annet med, altså, gruppen som da ofte trenger, eller har ADHD og trenger behandling, er jo ofte også en sånn litt marginalisert gruppe. Altså, vi vet at cirka halvparten av de som er i fengsel har ADHD. Vi vet at opp til 35% av de som er i rusbehandling har ADHD. Vi vet at for barn, altså halvparten av de med ADHD, eller halvparten av barna i barnevernet har ADHD. Og så er jo spørsmålet liksom, hvis vi tenker på barn, da er det sånn at vi skal liksom behandle familien fremfor å behandle barnet. Det er noen sånne her skiller her, og så tenker jeg liksom, sannsynligvis er det veldig viktig å gjøre begge deler. Altså både hjelpe familien til å kunne takle barnet med ADHD, men samtidig også hjelpe familien med barnet som sliter med ADHD. Altså det er godt også for familien. Og jeg tenker det er litt det samme her også. Altså det er de også kunne få behandling for ADHD, hvis du er i en alvorlig rusmisbrukssituasjon, så kan det hjelpe deg til å få et mer verdig liv. Altså knyttet til bolig, arbeid og alle de tingene som vi alle setter pris på, og etablere sosiale nettverk og så videre. Så har vært veldig opptatt av at hvis vi skal gi behandling på denne, altså til pasienter da, med samtidig rusmisbruk, så må vi også være veldig tydelige på hvilken effekt vi forventer. Å måle den effekten og følge opp. Jeg opplever nå at det er for mye av en litt sånn tilfeldig skvetting. Og så prøver vi det, og så ser vi hvordan det går, og så er det ikke noen oppfølging i forhold til, liksom, virka det sånn som vi hadde tenkt, eller har det ingen effekt i forhold til det som på sett og vis er de viktige utfallsmålene. Så det også, når vi først skal gi behandling, så må vi gjøre det ordentlig. Ellers så får du, ellers så mister også behandlingen kreditibilitet i fagmiljøet. Håkon, følger du opp den? Ja, nei, jeg er veldig glad for at Lars løfter dette med samtidighet, fordi nettopp det, som jeg sa i sted, det er jo en av de store utfordringene som vi møter i psykiske helsetjenester og i rusbehandling i bredt. Sånn at jeg føler jo at liksom en av de sånn lokale praksiskulturene som man kan møte på, som jeg vet at mennesker møter på, er nettopp den sånn, ja, men du har et rusproblem, ja, men da må du motta rusbehandling før du kan motta psykisk helsehjelp. Og så kommer man til en rusbehandlingsenhet, og så, ja, men her har du potensielt et udiagnostisert psykisk helseproblem. Ja, det må du få utredet før vi kan gi deg rusbehandling. Og sånn går nå dagene, ikke sant? Sånn at vi må klare å rigge tjenestene til å kunne gi samtidig behandling. Og det er liksom en sånn kjerneutfordring. Og den samtidige behandlingen som nettopp Lars er inne på, spesielt knyttet til barn, da, med nettopp man må kunne hjelpe familien, man må kunne hjelpe barnet, hvor nettopp ja, medikamenter er en del av det, og det tror jeg også nettopp er en sånn viktig måte å kunne snakke om dette på, at medikamenter er en viktig del av behandlingen for mange, samtidig som jeg tror mange kommer inn i behandlingsvesenet med en sånn opplevelse av at det er det saliggjørende, og så blir det en, så starter det der, det starter med en sånn type konflikt rundt nettopp denne rusfriheten, 3 måneders testing, i stedet for å begynne å snakke om, sånn som du sier, hvordan kan vi hjelpe deg å få et verdig liv, hvordan kan vi hjelpe deg å få bedre funksjon, la oss se bredt på de tiltakene vi har, både knyttet til psykisk helse og knyttet til rus. Da. Ja, for Lars, finnes det annen behandling enn medikamentell behandling for ADHD, eller hva tenker du om det? Nei. Nei. Nei, det var bare tøys selvfølgelig. Men nei, det gjør jeg selvfølgelig det. Og jeg tenker at det er noe som jeg synes er så viktig, det er jo liksom at den medikamentelle behandlingen egentlig bare skal være en støtte til all annen behandling.
Men det er jo litt sånn som det har blitt med LAR. Da. Det er jo liksom, det er veldig mye legemiddel, og så er det veldig lite annet. Og det tenker jeg er viktig når vi skal behandle også pasienter med ADHD som har samtidig rusproblem, er å sørge for at vi også sikrer en god bolig, sikrer tilgang til arbeid, altså liksom, at alle de tingene der henger sammen, og at det blir en samtidighet i det, og det blir en sånn klare mål. Altså man har klare mål for behandlingen og hva man ønsker å oppnå med behandlingen. Slik at effekten skal jo ikke være nødvendigvis som Arlene på rusfrihet, eller at man har, liksom, får ADHD-behandling, men det må jo være liksom, at man får en bedre livskvalitet og mestrer livet på en bedre måte. Jeg skal gå over til litt, ikke litt helt annet tema, for jeg skal ikke overraske dere helt, men det finnes jo en del substitusjonsbehandlinger, spesielt innenfor opioidbruk. Mm. Hva sier egentlig fagfeltet om det knyttet til amfetaminer? Er det noe substitusjons, finnes det noe, eller er det liksom, ja, altså det er jo, det er enten eller? Ja, nei, men det er jo et forsøk, eller skal komme et forsøk nå, hvor man skal gi amfetamin til mennesker med amfetaminmisbruk. Mm. Og det er jo spennende å se hvordan det vil fungere. Så det blir jo litt sånn i tråd med det vi hadde med metadon innenfor LAR. Mm. Og det skal jo også følges opp med forskning. Så det blir jo spennende å se effekten av det på sikt. Mm. For det tenker jeg også kan være, absolutt kan bli et reelt alternativ til de som sliter med amfetaminmisbruk. At man kan få det i en behandlingsvariant. Og da må man også sy på med å ta med seg den ADHD-komponenten, da, hvis ja, det er også en tilleggsproblematikk. Absolutt. Det tenker jeg blir viktig. Ja. Mm. Nå er det mange av de som ikke har fått den utredningen eller behandlingen, så vi vet ikke om de har ADHD. Så det er, men det er veldig mye holdninger til dette her. Amfetamin er et narkotikum for veldig mange, så det er veldig mange som er mot dette. Og i Norge har vi, som du er inne på, litt sånn lokale kulturer. Vi har, hva var du sa, noen 30% i LAR. Det er nesten ingen av de som får medisinsk behandling for ADHD, fordi de får et annet A-preparat. Mens i Sverige så er det 10 ganger flere LAR-pasienter som får ADHD-medisin, fordi det er jo ikke noe kunnskapsgrunnlag for å nekte folk en behandling, fordi de får en annen. Men ja, vi er i ferd med å være med på dette her. Et kontrollert, randomisert studie med dexamfetamin for folk i LAR i ett år. Etter ett år så skal vi få lov til å begynne på dette for folk utenfor LAR. Og når folk blir ansett som behandlingsresistente, svingdørspasienter, de prøver alt mulig, men liksom det er ingenting som funker for dem. Og så havner de i fengsel eller en utrolig desperat situasjon. Når du går på amfetamin, ulovlig amfetamin, injiserer, så må du en gang lande når du er våken og begynner å bli sånn grensepsykotisk og ikke har spist på 2 uker, så trenger du noe å lande på. Da er det veldig vanlig å ta heroin, benzodiazepin og så videre, få overdoser. Da kvalifiserer en amfetaminavhengig for LAR. For det er et skadelig bruk. Det er så skadelig til tross for det så bruker du. Det er injiserende bruk, og du har hatt overdose. Det er 3 på ICD-10. Du kan få LAR-pasient. På den måten så påfører vi jo folk en annen avhengighet enn de egentlig hadde fra før, og så får de egentlig ikke den medisinen de trenger. For det er først og fremst amfetamin de er ute etter, og det gjør jo at da blir det sidebruk. Da trakter jo de etter noe annet, og vi synes de er egentlig noen utakknemlige LAR-pasienter som til tross for alt de får fortsetter å bruke ulovlige rusmidler. Så nå kommer vi til å målrette substitusjonsbehandlingen. Nå kan vi forebygge at folk får overdoser, nå kan vi forebygge at de begynner med opiater. Nå kan vi forebygge at folk kommer inn i LAR. Kommer du inn i LAR, metadon, kontagin, buprenofin, da er du en avhengighet for livet. Kommer du inn med ADHD-medisin, ja, da kan du bli kvitt avhengigheten, og hvis du da ikke har ADHD, så kan du slutte på den medisinen etter noen måneder. Det er ikke første behandling vi trenger. Det er medisiner for å profitere på behandling, og for å bruke våre indre ressurser, fordi vi har like mye ressurser som alle andre. Det er derfor medisinen er viktig, ikke sant? For da du settes i stand til å bruke dine ressurser, ikke bare å stå alene på et helsevesen. Vi er først og fremst mennesker, vi ikke pasienter. Det er fantastisk, her får man også applauser underveis, så det er bra. Håkon, du har bedt om ordet. Ja, nå stjal Arild poenget mitt med sammenligning med Sverige. Men jeg har alltid noe å si, Espen. Nei, altså,
men jeg synes nettopp at ikke sant, den sammenligningen med Sverige er ganske grell. Fordi da må man spørre seg, ja, okay, hva er grunnen til at det er så ulik praksis, bare du er over grensa? Så forskjellig er ikke populasjonen, så forskjellig er ikke landene våre og kulturene våre. Og så tenker jeg at ikke sant, dette spørsmålet knyttet til substitusjonsbehandling og også for amfetaminbrysbruk, det har litt sånn ulike komponenter som jeg tror er viktige å på en måte ha med seg. Fordi det ene er, sånn som du var inne på, Lars, at LAR-behandling, substitusjonsbehandling, det kan ikke være en hvilepute. Mm. Sånn, medikamentell behandling eller substitusjonsbehandling er jo for å kunne sette personen i stand til å kunne få livet sitt opp og stå igjen. Enten ved hjelp av behandling, eller ved hjelp av praktiske tiltak, eller ved egne ressurser. Ikke sant? Sånn, det er ikke sånn at her, ta substitusjonsbehandlingen din og av gårde med deg. Det må være mer enn det. Og så tenker jeg det er veldig viktig det du sier, Lars, at det må være følgeforskning på en måte utprøving av substitusjonsbehandling, også med foramfetaminmisbruk. Men det som jeg tenker ligger litt sånn under her, tror jeg fortsatt, er et spørsmål eller en holdning i helsevesenet rundt, ja, driver vi med skadereduksjon? Har vi på en måte en tilnærming til behandling og til helsehjelp som handler om skadereduksjon med en aksept for at mennesker har rett til å ta valg som er ikke helsefremmende, eller som er på en måte private valg som helsepersonellet selv eller som helsevesenet selv ikke anbefaler å gjøre? Eller er det sånn at tilfriskning og rusfrihet er det endelige målet, og alle tiltak som ikke helt stemmer overens med det, det er problematiske tiltak? Det tenker jeg er en sånn viktig debatt som vi egentlig har tatt. Vi har egentlig tatt den med opprettelse av LAR og tilsvarende, men jeg vet ikke egentlig om vi har endret den holdningen i bunnen. Og lavterskel rustilbud også, ikke sant? Men Lars, hvem er som på en måte definerer hva som skal være rett og galt da, i denne sammenhengen her, for å si det sånn, eller for den enkelte? Nei, det synes jeg er et veldig sånn, godt spørsmål. Og jeg tror det handler noe om de underliggende holdningene i samfunnet vårt. Og litt som vi har vært inne på allerede, altså, hva er egentlig avhengighet til en sykdom? Altså sånn, det er et eller annet sånn, vi er litt tilbake enn der. Selv om det liksom er en del av spesialisthelsetjenesten, vi har fått en egen spesialitet både innenfor psykologi og medisin, innenfor avhengighetsbehandling, så er det liksom, jeg hører også i befolkningen også sånn, ja, men det er jo egentlig hans egen skyld. Og jeg tror liksom det gjenspeiler noe av den holdningen vi ser i samfunnet også, til all den behandlingen vi gir her. Altså, ja, men det er jo handler jo egentlig om moral. Det handler om at man må ta seg litt sammen. Det handler om at man må liksom gjøre det vi sier. Og det handler om at vi på sett og vis kan ikke drive og gi rus til de som egentlig burde bli kvitt rusen sin. Det er noe med en sånn holdning som jeg tror er underliggende i forhold til alt det vi på sett og vis også ser som kommer i form av retningslinjer og politikkutforming, altså på dette feltet her. Vi har ikke kommet langt nok i Nei. Det arbeidet der i forhold til, altså, vi, litt, men allikevel så kommer det en grense der som vi må sette. Det er noe med det, og det er noe med det. Og det er et eller annet med at sånn her, altså, det er noe med at alle kan mene noe om både psykiske lidelser og ruslidelser, mens det er veldig få politikere som begynner å fortelle litt om hva slags kreftbehandling pasienter skal få. Men innenfor det feltet her så er det veldig politisert, altså, alt vi holder på med. Og jeg tror at den biten der, og jeg tror kanskje det er forskjell mellom Norge og Sverige også, at liksom hva er den holdningen som også politisk som bidrar til hvilken behandling som egentlig gis. Ja, for det er jo noen år siden rus ble anerkjent som inn i helse. Ja. Men allikevel, så det finnes jo ikke så veldig mange andre eksempler innenfor helse hvor man har to samtidige lidelser, hvor den ene utelukker at du får behandling for den andre, eller gjør det? Jo, men til viss grad så gjør det jo det, ikke ja. Sant? Og, det er, og selv om vi liksom vet at liksom sånn evidensmessig, så er det ingen tvil om at det er den integrerte behandlingen som virker, så tar vi tar det ikke på alvor allikevel. Og det er vel noe av det som jeg tenker vi sliter med i landet vårt. Hvordan kan vi bygge tjenester da? Du er opptatt av det, Håkon, å bygge tjenester. Hvordan kan vi bygge tjenester som nettopp tar inn over seg den integrerte behandlingen som det høres ut som vi er ganske enige om her, da. Ja.
Nei, altså, jeg tenker jo det at det er en kjempeutfordring, tenker jeg. For at det er et element som vi ikke har snakket om enda i debatten, nettopp det at liksom, rusmiddeltesting kan ha en komponent av utredningshensyn. La oss kalle det faglige hensyn, da. Så kan man si, liksom, ja, hva er grensen for det? Er det 3 dager, 3 måneder? La oss ikke gå oss bort i det. Men liksom, her må vi på en måte søke å ha en rusfri periode for å finne ut hva er de psykiske helseutfordringene, hva er hva. Men så er det også rusmiddeltesting vi driver på med som er mye mer sanksjonsrettet, knyttet til førerkortvurderinger og så videre. Og jeg tror generelt på en måte altså problemet som ble sagt i innledningen her med at mennesker vegrer seg for å oppsøke hjelp, og mennesker vegrer seg for å oppgi korrekt informasjon i frykt for å møte sanksjoner. Det tenker jeg er en kjempeterskel for å kunne gi gode helsetjenester. Og jeg tror jo det at det å kunne ha... Altså det triste er at det er egentlig prinsipper som vi har snakket om så lenge. Ikke sant? Altså du trenger lavterskeltjenester, du trenger åpen dør, du trenger på en måte å møte en god relasjon som på en måte gir deg behandlingsmotivasjon og håp og noen konkrete tiltak til å starte med før man begynner å stille krav i retur og så videre. Altså, det er disse prinsippene her som vi bare fortsatt ikke har gjennomført. Og det er det som er forstemmende i det. Sånn at, men akkurat det elementet med frykt for sanksjoner, det tror jeg er også en elefant i rommet når det kommer akkurat til dette. Men likevel så er vel rushistorikk da, både hvilke midler, omfang og så videre, en viktig del av en sykdomshistorie eller en anetisk gjennomgang, ikke det? Jo, absolutt. Men samtidig så opplever nok at det, liksom, samfunnets holdninger til det er veldig annerledes. Altså, man kan godt liksom, beskrive rusmidlens funksjon og virkeområde og, liksom, og se det medisinske i det, men samtidig så er det et eller annet med liksom, når du bruker det, så er det, liksom, det er din skyld. Det er du som har ansvar for det. Så jeg opplever at det ligger veldig sånn tydelig i befolkningen. At det fortsatt er langt å gå for å liksom etablere dette som en sånn sykdom på linje med alle andre sykdom. Og så tenker jeg at noe som jeg har vært mye opptatt av, er jo at det å ha en rusdiagnose, det er ikke bare et problem i forhold til at du sliter med å få god behandling, men det er også det at det overskygger egentlig for all annen behandling innenfor somatikk, muligheten til å få arbeid, muligheten til å få lån. Altså det bidrar i så sterk grad til å redusere muligheten for et normalt liv. Slik at vi har en sånn veldig lang vei å gå i forhold til hvordan rus, dette å ha fått en rusdiagnose, også bidrar til liksom å ødelegge muligheten for et verdig liv på sikt. Altså. Aril, når man søker helsehjelp, er det også din oppfatning at mange er veldig bekymret for å være ærlig og omfor rusbruket sitt, knyttet til det man skal søke for, nettopp av sanksjonshensyn? Ja, i høyeste grad. Du kan jo miste barna, omsorgsretten for barna dine, du kan miste boligen din, du kan miste førekortet, du kan miste alt mulig. Og bli nekta hjelp. Du får jo ikke smertebehandling som andre etter operasjon, ved krefttilstander. Det blinker et rødt lys på dataen. Å, en sånn! Ja, da skal jo ikke du få noe her. Da skal du få en Paracet. Og det samme gjelder med psykisk helsebehandling. Vi hadde en rusdebatt oppe hos på Tyrilitak i går med Rusfeltets hovedorganisasjon, og der var Stig Asplin som samarbeidet masse med Sverre Eika og trakk lange linjer om verdig og uverdig trengende. Og vi som bruker ulovlige rusmidler, vi er jo de uverdige trengende. Får du en psykisk helsetilstand, så får du hjelp i psykisk helse, ja, i hvert fall helst. Men bruker du ulovlige rusmidler, så betyr ikke det noe. Du skal bli rusfri, så du skal få rusbehandling. Så jeg tror vi organisasjonene på rus- og psykisk helsefeltet, vi har litt forskjellige tradisjoner. Altså brukerorganisasjonen er veldig opptatt av ikke bli påtvunget psykosemedisin, fordi det forkorter livet. Det er ikke beviselig bedre enn psykosocial oppfølging. Vi på rusfeltet, vi sliter jo med å få det vi trenger å få tak i for å profitere på behandling. Så vi står litt sånn, men
hvis vi kan komme sammen og få jobba med dette her, og sikre at rusfeltet ikke får lov til å avvise folk fordi de har psykisk helseproblemer, og at psykisk helsefeltet ikke får lov til å avvise folk fordi de har rusproblemer, da revolusjonerer vi helsetjenestene, og da blir det så mye bedre. Fordi dette er en gruppe som lever 15-20 år kortere enn normalbefolkningen, 10 år kortere enn de som har kreft. Det er så mye kreft, kriminalitet, det er så mye relasjonsbrudd, det er så mye vonde ting i samfunnet som vi kunne gjort noe med hvis vi bare fikk tettet disse skottene, og det tror jeg vi organisasjonene må bare sette det. Det er vårt ansvar å gjøre noe med. Håkon, ja. Altså, det er gøy fordi at vi er jo enige om så mye, og så liksom, når vi har 8 minutter igjen, så begynner det å komme noe som vi kanskje kan være litt uenige om da. Men jeg skal la Lars ta denne diskusjonen om antipsykotika, men jeg tror nettopp det at det er en sånn overordnet holdningsting i bunnen som vi kan da, tenker jeg, etablere som en sannhet, at liksom, rusproblematikk, det fremstår eller beskrives som selvpåførte plager, og dermed på en måte er det en moralsk dimensjon i det. Selv om du kan liksom hoppe ut for liksom kjæreavklippen og med basehopping og tryne og liksom brekke alt i kroppen, og det er helt greit, da skal du få masse helsehjelp. Eller røyke. Altså liksom, det er et eller annet med da, hvordan er det vi liksom skjevbehandler dette og kontra annen selvpåført helseproblemer. Men når det kommer til det, så tenker jo jeg at fordi når jeg trekker opp dette med frykten for sanksjoner, Så trekker jeg det opp også fordi at det ligger reelle dilemmaer der. Og det tror jeg er viktig nettopp å på en måte si på vegne av mine medlemmer, fordi vi har en plikt til å hjelpe, og nå har vi blitt enige om veldig mye om hva som kan utgjøre god hjelp, og hvordan på en måte møte dette, og på en måte alle de holdningsendringene og tjenesteendringene som trengs. Men vi har i tillegg til den plikten, så har vi også en informasjonsplikt. Ikke sant? Og det er ikke til å stikke under en stol at vi skal gjøre førerkortvurderinger, fordi at man ønsker ikke ruspåvirkede sjåfører i trafikken, fordi de kan drepe andre. Det er et relevant aspekt. Og det samme nettopp med at du trekker opp barn, Aril, ikke sant? Vi er pliktige til å vurdere omsorgssituasjonen til barn. Men hvis du stopper deg, hva skal ikke være påvirket i trafikken? Nei. Men hvis du blir stoppet, som Sundra Sandra Bruflot i Høyre sa i går, hvis hun blir stoppet i trafikken og har 2 kasser med rødvin, så får hun dra hjem og drikke den rødvin, og så får hun kjøre med bilen neste dag. Hvis jeg røyka en joint forrige lørdag, så blir jeg fratatt retten til førerkort for godt. Ja. Det er diskriminering, og det er så uheldig, fordi risikoen ved trafikk går opp sånn 1% ved cannabisbruk, kontra hvor farlig det er å gå i trafikken når du har brukt cellegiften, det vanedannende, drepende stoffet, alkohol. Og bare en replikk til det, fordi at nå nærmer vi oss egentlig den avkriminaliseringsdebatten, hvor jeg tenker at da risikerer vi bare å skli inn og bli enige igjen, så det kommer jo ikke. Men, og du var veldig god i den debatten. Men nei, for jeg bare trekker opp dette dilemmaet, fordi det, ikke sant, hvordan løser vi det dilemmaet når det er et reelt dilemma? Jeg tenker at det som jeg synes er en interessant utvikling å peke på, er jo det at helsedirektoratet opprettet jo en hjelpetelefon for de som opplevde at de var i fare for å seksuelt misbruke barn. En anonym hjelpetelefon. Er det på en måte noe adferd vi ikke ønsker, så er det seksuelt misbruk av barn. Men man tenker at dette her er noe som vi er nødt til å prøve å tilby hjelp med før det skjer. Og da tilbyr vi en anonym hjelpetelefon, hvor vedkommende kan få veiledning, informasjon om hva som er tilgjengelig og tilsvarende, for å komme forbi nettopp den frykten for sanksjoner og tilsvarende. Og jeg sier ikke at en anonym hjelpetelefon vil være noe hurra hjelpsomt i denne situasjonen her, men det er den tankegangen bak, det er interessen for å komme over og forbi det dilemma, og ikke bare si, ja, det er et dilemma, men vi får ikke gjort noe med det. Hvordan kan vi komme oss forbi det, og likevel prøve å møte de utfordringene som er der da? Men jeg har lyst til å problematisere dette litt, også, fordi at jeg har ikke lyst til at vi skal anonymiseres, for vi må få lov til å være de vi er, og det er veldig viktig hva vi bruker. Rushistorikk er viktig, og det må vi kunne være åpne om med legen om, ikke sant? Så vi må fjerne den der rusfrihetskravet. Det å ta urinprøver er ikke kunnskapsbasert. Det å oppnå tillit og god relasjon, og legge til rette for at man kan være åpen om situasjonen sin uten å frykte straff, kontroll og sanksjoner, det er det som funker. Og så må vi nekte helsevesenet å ikke behandle folk fordi de har andre tilleggsdimensjon. Rusbruk er jo ikke bare en lidelse heller, ikke sant?
det er jo andre rusmidler enn alkohol som kan være veldig smart å bruke i stedet for alkohol i mange tilfeller. Du kan fungere godt med det, og da, hvis du ser du har ADHD da, og ikke får behandling, og så får du problematisk bruk av amfetamin, da er det ikke bare amfetaminbruk, men det er livssituasjonen og ustabiliteten din som gjør at du er mer risikabel i trafikken. Ja, så setter vi de på, da var det jo ikke amfetamin egentlig som var problemet, vi setter dem på lovlig amfetamin, og da heter det ADHD-medisin, og da er det verdig bruk av det, og da er du en god i trafikken, for det øker ikke risikoen på noen måte, hverken når du er på eller når du er av, og sånn må vi tenke i forhold til alt dette her, liksom, slutte med rusfrihetskravet og møte folk der de gir hjelp, fordi da forsvinner problembruken, og hva folk har av verdier i blodet betyr ingenting. Altså. Det er jo en del utvikling på feltet også i forhold til å bruke andre behandlingsmetoder som diskuteres og forskes på, altså medisinsk cannabis ble trukket opp i går, ketaminassistert behandling, MDMA og så videre. Og det er jo en enorm utvikling som skjer, og klarer vi som fagfelt å følge med på det da, fordi det er jo mange påvirkningskanaler der, det er mange interessenter der. Lars? Nei, men altså, jeg tenker vi har litt det samme der, føler jeg, fordi at der ender han, altså, nå har jeg jobbet med ketamin og prøvd å promotert at vi skal få det tilgjengelig på vanlig måte, at det skal slippe å være på registreringsfritak. Dette har vi holdt på med i årevis, og fortsatt opplever jeg at det treneres. Det å kunne gi ketaminbehandling på normal måte, og ha det som et sånt tilbud. Og så tenker jeg igjen, er dette et politisk spørsmål? Altså, ligger det politikk bak? Eller er det en sånn form for negativ pragmatisme, at nei, vi liker ikke dette her. Altså, vi liker rett og slett ikke at folk skal stå på medisiner som kan være vanedannende. Vi vil helst ha minst mulig av det, at vi er liksom tilbake igjen egentlig til USA på 70-tallet og Nixons krig mot ulovlige stoffer. At det er den kampen vi fortsatt kjemper, som jeg synes vi kjemper på alle områder. Altså. Og jeg ser også at det er en veldig sånn negativ holdning til psilocybin, altså til å teste ut, selv om vi vet liksom, mange studier tyder på at det har veldig god effekt. Så det er med holdningen igjen til dette her om å bruke midler som kan være rusmidler i behandling. Den ligger veldig tungt inne og vanskelig å få aksept for. Håkon, hva tenker du om det? Er det den biologiske faktoren som kludrer det til der, eller forståelse av lidelsene? Kanskje. Jeg tenker at altså, den der... Det gjelder veldig mange lidelser. Altså jeg synes liksom Martin Gray sa det veldig bra på liksom store helsedebatten i går, at skal vi ikke komme oss forbi det fysisk-psykisk skillet snart? Er vi ikke der ennå? Og nettopp det at innenfor både psykisk helse og rus så må man bruke en biopsykosocial forståelse, hvor man ikke liksom faller i den grøfta at det er det ene eller det andre. Altså vi mennesker, vi er for glad i å lete etter en sånn enårsaksmodell. Men det samme tror jeg gjelder behandling, at på en måte vi må slutte å lete etter den ene saliggjørende behandlingen. Og heller ha et åpent sinn for at det er flere ulike behandlingstiltak samtidig som veldig ofte må til. Og nettopp da fjerne både på en måte stereotypier eller holdninger knyttet til medikamentell behandling og til rusproblemer, men også nettopp en tanke om at det er kun det. Fordi dette her er et biologisk problem. Så jeg tenker at det er disse grøftene som vi hele tiden faller i, som vi må unngå. Og så tror jeg nettopp at liksom, det å gå inn i den diskusjonen rundt nettopp utprøving av ny behandling med ketamin og MDMA og tilsvarende, det tror jeg ikke virker. Men det er nettopp veldig spennende å klare å møte dette med en åpen holdning, men man må stille de samme kravene, og det er jeg litt opptatt av nettopp med likebehandling av fysisk og psykisk helse. Man må stille de samme kravene til kvalitet og kunnskap i våre tjenester som man gjør i alle andre helsetjenester. Hvis ikke, så fjerner man nettopp den likestillingen. Ja. Vi skal gå inn for landing, og jeg synes egentlig det var en veldig god sluttkommentar, Håkon, det her med at vi må være åpent for at det er flere mulige veier til bedring, til bedre funksjon, og at vi må ha et vel av behandlingstilbud også innenfor vårt område, som er psykisk helse og rus. Og nå ser jeg 1 minutt igjen, sånn at dere får, vi kan dele det på 15 sekunder. Vi starter med deg, Arild, du kan få si noe
på 15 sekunder til slutt. Ja, jeg vil takke ADHD Norge for at dere arrangerte dette her. Det er veldig viktig å få fokus på. Jeg gleder meg veldig at dere setter fokus på dette her. Det har vært veldig diskriminerende opplevd for mange med ADHD. Akkurat det at det er amfetamin egentlig, at det er rusavhengig som egentlig burde fått behandling og så videre. Så nå kan vi gå videre og diskutere at for mange som får amfetamin som medisin, burde ha det fungert enda bedre hadde de fått cannabis som medisin. Ja. Lars? Nei, jeg synes veldig mye av det som vi gir av behandling innenfor rusomsorgen er knyttet til negativ pragmatisme. Så jeg ønsker at vi skulle fått en mye mer positiv holdning til at vi skal gi god behandling. Sånn som det er nå, så er det mer sånn at vi gir det som vi synes passer sånn noenlunde. Men det er liksom knyttet til en sånn negativ optimisme, eller mangel på optimisme. Håkon? Jeg tenker at vi har oppnådd enighet og pekt på ganske mange felles problemstillinger som vi bør ta tak i. Takk for invitasjonen. Ja. Da er vi ferdig. Det er slutt, men jeg skal bare si til slutt, tusen takk til deltakerne her, tusen takk til ADHD Norge for å invitere til det her og samarbeide. Så er jeg helt sikker på at dette er ikke siste arrangementet om ADHD på Arendalsuka. Og ha en fin dag fortsatt. Skal vi ta et bilde av oss?